Gode og trygge relasjoner er noe av det viktigste for at du skal ha det bra. Noen ganger er det vanskelig å være åpen om diabetesen. Du vil ikke være til bry. Men husk at hvis du er åpen, kan det gjøre både deg og de rundt deg tryggere. Snakk med dem du er glad i og stole på. Hva trenger dem å vite for å være en god støttespiller? Og hva trenger du for å ha det bra? Fortell hva du har behov for. Da er sjansen større for at du får den støtten du trenger.